I går så holder vi på med generelle forventninger. Vi tok og generaliserte forventning av ikke bare en stokastisk variabel, men en funksjon av stokastiske variabler. Og hvor mange dimensjoner har den her, kan vi si litt sånn enkelt sagt. 6,15 på side 138. Slår du opp der i kompendiet. Generelle forventninger. Side 138 i kompendiet. Hadde jeg bare ta en endimensjonal, todimensjonal eller tredimensjonal, litt upresist språk, men vi skjønner kanskje hva vi mener. Ja, stemmer. Den endimensjonal, sånn som blir sagt i salen her. Det fordi at det bare én stokastisk variabel, og da har også den tilhørende sannsynlighetsfordelingen, den på en måte bare endimensjonal, i den forstand at det bare én stokastisk variabel som inngår. Sånn behøver det ikke alltid å være. Vi kan se på to stokastiske variabler, og da generaliseringen er relativt åpenbar, så da blir funksjonen her ikke bare en funksjon av x, men både x og y. Så hvis vi vil for vår egen del, selv om det ikke er noe offisielt språk, så kan vi gjerne skrive her bakom, på side 138, 2d, altså todimensjonal. Det er bare for vår egen huskeregel sin del, det er ikke noe offisielt språkbruk som brukes i den sammenhengen. Og da ser vi at mens den der var 1D, så denne her nå to variabler, x og y. Og da må vi summe både over x'en og over y'en. Slik at dette her en dobbeltsum. Så her har vi en dobbeltsum, og her har vi da bare en enkeltsum, siden det endimensjonalt. Så hvor mange ledd inneholder denne summen der? Det inneholder Marius antall ledd, så hvis m'en 3, så blir det 3 ledd. Ledd 1 pluss ledd 2 pluss ledd 3. Summerer fra Marius lik, nei, fra indeksen i. Her, indeksen i går fra 1 opp til Marius, og Marius kan typisk være 3. Denne her, hvor mange ledd har denne summen? Og dette er en dobbeltsum. Hvor mange ledd er det i denne dobbeltsummen der? Yes, det skal jeg si høyt så alle hører det. Her er det Marius gange Nils. Hør nå. Det er Marius gange Nils antall ledd. Det er Marius gange Nils antall ledd i denne summen. Slik at det kan bli veldig mange ledd, da ser vi. Ikke sant? Hvis denne 3 og denne 3, så har vi 9 ledd, og det kan bli ganske mye arbeid. Men vi skal bruke definisjonen av den der et par ganger, og gjøre det arbeidet. Fordi at det er veldig sunt å ha gjort dette der noen ganger i livet. Og så skal vi bruke generelle teorem og læresetninger etterpå, som gjør at vi slipper unna med litt mindre arbeid. Og så så vi på et spesialtilfelle, når funksjonen h var produktet mellom x og y, og det skal vi bruke eksplisitt, så det spesialtilfellet er så ofte brukt at jeg valgte å lage en egen formel for det. Men dette her er jo bare et spesialtilfelle når h er lik x gange y, av den generelle formelen på andre siden. Og nå har det blitt x gange y her. Nå er jeg på side 139 i kompendiet. Når det er x gange y her, så blir det også x gange y her. Men sannsynlighetsfordelingen, det er den samme.
Den på en måte uforandret, den det den og ingenting annet. Så det som står her i argumentet, det det denne delen som blir påvirket. Så så vi på et avsluttende eksempel, og det var det siste vi gjorde i går, og det skal vi ikke gjenta, men vi tok et eksempel på at vi hadde en sannsynlighetsfordeling, og bare ta et kjapt overslag. Dette var noe som studentene ved SEM Survey Design gjorde i forbindelse med spørreundersøkelse, og hva kan du si av summen av den røde og blå, summen av alt som står inne i tabellen der, hva burde det bli lik? Blir det? Ja. Så da ser det bra ut, i hvert fall. Og så tok vi den kompliserte funksjonen her, for det behøver ikke være x gange y. Det behøver det ikke være. Det kan være en sånn komplisert funksjon som dette. Og da ser vi det her. I dette tilfellet så Mariusen hva for noe? 2. Og Nilsen. Så det betyr at vi får 4 ledd i denne dobbeltsummen. Og det stemmer jo. Hvis vi bare gjør sånn og sånn, så ser vi at ledd 1 pluss ledd 2 pluss ledd 3 pluss ledd 4. Så med andre ord, vi har like mange ledd som vi har sannsynlighetsfordelinger i sannsynligheten i sannsynlighetsfordelingen. Det en god på en måte sjekk når vi skal regne forventning, forventning av funksjon, forventning av produkt, når det en dobbeltsum, at antall ledd vi skal ha lik, da bare ser vi på tabellen, og så ser vi hvor mange ledd vi skal ha. Det ofte en lur sjekk. Ok, da går vi videre til en veldig viktig setning som står øverst på side 141, tror jeg. 141 en læresetning og treng og en læresetning i motsatt en definisjon, det treng en et bevis. Setning og nå jeg på side 141 i kompendiet. La x og y være to uavhengige stokastiske variabler, og det definerte vi forrige gang, gjorde vi ikke det? Skal vi se hva det var? Uavhengige. Vi hadde en definisjon av det. Så uavhengighet mellom to stokastiske variabler, det betyr at simultansannsynligheten, altså og-sannsynligheten, kan skrives som produktet av det ene ganger produktet av det andre. Det per definisjon. Da de uavhengige. Den ene er ikke avhengig av den andre. De lever sine egne liv. Og dersom de det, så la x og y være stokkvar. Og hvorfor jeg så opptatt av å skrive dette her for alle definisjoner, alle læresettelene vi snakket om i dette kapitlet? Hvorfor det så viktig? Veldig bra svar, og det vil jeg si høyt så alle hører det. For å skille mellom stokastiske variabler og begivenheter. For som sagt, vi har lært dette kurset her, veldig forenklet sagt da, i den sammenheng, to ting, begivenheter, A og B og den type notasjon, kapittel 2 og 4, og nå, kapittel 5 og 6, så er vi over på stokastiske variabler. Og det er noe helt annet. Men, maskineriet og formlene er veldig like,
og veldig analoge. Så det en symmetri mellom begivenhetsverden og stokastiske variabelverden. Derfor så bruker jeg å føye til denne setningen her, og det stokastiske variabler. La x og y være uavhengige. Det ekstremt viktig. Da gjelder at forventningen av et produkt samme som produktet av forventningen. Før vi går på beviset. Gjelder den setningen her alltid, eller har den en forutsetning? Ok, da fikk jeg to forskjellige svar. Gjelder den her alltid, eller det noen forutsetninger for at denne læresetningen skal gjelde? Bra, det en forutsetning. Kjempebra. Så denne det forutsetningen her. Kan vi skrive pil sånn, forutsetning. Forutsetning. Kan dere gjerne skrive kompendiet deres? Så uavhengighet, det forutsetningen for at denne læresetningen skal gjelde. Da og bare da gjelder den likheten her. Ok, en av dere som har, nå skal vi bevise den her. Og en av dere som har en idé om hvordan vi i prinsipp skal angripe dette her for å bevise dette. Vi skal ikke gjøre et stort nummer ut av det, men jeg vil at dere skal ha ideen om hvor vi skal starte han i verden. Hva det som alltid en sikker start? Man prisen vi da betaler, at vi nødde å gå tilbake til jordas opprinnelse. Hva det alltid en sikker start? Å starte med en definisjon. Å starte med hva definisjonen av hva for noe. Hva slags definisjon foreslår dere at vi skal starte med? Ja. Det synes jeg et godt forslag, og det som ble sagt i salen var at vi starter med definisjonen av forventning. Det synes jeg et godt forslag. Så da gjør vi det. I av x gange y. Og hva per definisjon forventningen av en hvilken dimensjonal funksjon? Riktig, så da får vi en dobbeltsum. For det to stykker. Så vi summer over den ene. Og summer... Ja, nå tar jeg, bruker jeg akkurat samme notasjon som i kompendiet. Og summer over den andre. Så det todimensjonal, da det to summer. En for x og en for y. Så hva skal stå her da? Eller hvis vi starter med sannsynlighetsfordelingen, for den jo det den Den aldri forandret på en måte. Den ikke noe mikmak med. Så da kan vi skrive hva for noe da her? P av... Ja. X, i og y, y, j. Fordi at det her en todimensjonal, fordi at denne todimensjonal. Så det må liksom gjenspilles over hele fjøla. Todimensjonal fordi både en x og en y, det to stokastiske variabler. Kan dere gjerne skrive sånn, to stykk. To STK. Og da blir alt på en måte todimensjonalt her. Dobbeltsum og to argument her. Hva skal stå der? Hvorfor vet man at det en spesiell og ikke en generell? Hvordan vet man at det en spesiell og ikke en generell?
Det har ikke noe med det å gjøre, dette bare en definisjon. Slik at dette bare en definisjon, men hvis du spør om dette en variabel, men her skal vi virkelig regne ut, så da det verdiene som skal stå her. Så blir det xi gange ii. Ij, ja. Flott, takk. Supert. Så langt så har ikke vi gjort noen regning, vi. Vi har bare skrevet opp definisjonen. Det er alt vi har gjort. Og da kan vi på en måte aldri gjort noe feil. Når vi bare skrevet opp en definisjon, så har vi ikke gjort noe feil. Bare vi skrevet opp definisjonen rett, så er vi på trygg grunn. Men nå kommer det punktet da vi er eksplisitt nødt å benytte oss av forutsetninger. For hva betyr det at x og y er uavhengige? Hvis dere vil, så kan dere gjerne på den ligningen her, ligning 626, skrive uavhengighet her. For u av h kan dere gjerne skrive der. 626. Fordi at hvis og bare hvis x og y er uavhengige, da vil også sannsynligheten være produktet. Slik at hva er det her lik da? Hva blir denne lik hvis x og y er uavhengige? Japp. Det som ble sagt der, er altså produktet av det ene ganger produktet av det andre. P av xi ganger P av yj. Og her kommer uavhengigheten inn i bildet. Her må vi bruke den eksplisitt. Og det er grunnen til at vi må forutsette det vi må forutsette. For grunnen til at dette her nå er et stort skritt, er det at nå får vi ett ledd på den måten her, gange ett ledd, sånn som ta. Det blir veldig store parenteser da, men ok. For nå får vi her kun ting som er avhengig av x, og her får vi en annen sum som kun er avhengig av y. Og det greier vi fordi at sannsynlighetsfordelingen kan skrives på en produkt på denne måten. Og det er da og bare da vi greier å skrive det som produkt av den ene og produkt av den andre. Så la oss gjøre det nå, sånn dere greier å diktere med. Alt som har med x å gjøre her, la oss starte med det. Hva er som en del av x? Hva som hører til x-en av hele dyret her? Hva som hører til x-en? Ja, summe over i, det stemmer. Summe i lik 1 til Marius. Er det mer som hører til x? X i, ja, det er jo naturlig da. Og? Yes, bra. Og så hva hører til y-en? Ja, da sier det høyt det som blir sagt i salen. Summe over j. Og så? Ja. Japp, det stemmer. Ja, det ble litt voldsomt med seg her. Hva er dette for noe? Yes! Dette er forventningen til x alene. Dette er per definisjon.
forventninger til x alene. Så det her lik i av x. Og hva ta? Forventninger av y alene. Summen av verdien ganger? Nei, ikke helt. Det summen av verdien ganger sannsynligheten for at den verdien yj skal inntreffe. Så da vil denne her være forventningen av den ene, alene. Og denne her vil være per definisjon forventningen av den andre, alene. Men for at vi skal skrive på denne formen, så var det kritiske steget at sannsynlighetsfordelingen kan skrives på et sånt produkt. Da og bare da gjelder dette her. Og derfor er vi nødt å ha med denne forutsetningen når vi formulerer denne viktige, dette viktige teoremet eller denne viktige læresetningen. Bare en liten digresjon til ja, det vi har sagt flere ganger, at her definisjonen av uavhengighet som vi henviste til tidligere, da hadde jeg også en egen fotnote. La oss nå se på et konkret eksempel der vi tar for oss forventninger til et eksempel som har med aksjer å gjøre, der vi definerer oss eksekursen, altså verdien til aksjen en dag, og y er antall aksjer som omsettes i selskapet den dagen eller per dag. Slik at det her ble litt sånn abstrakt, så la oss ta et konkret eksempel. Og du ser at nå har vi, allerede nå så kan vi se at dette her et todimensionalt problem, for det at vi introduserer hvor mange stokastiske variabler. Stemmer? Så da et todimensionalt problem. Ofte er det sånn i økonomi, for det at ofte er sånn at det kanskje pris og etterspørsel, eller verdi og omsetning, antall aksjer som omsettes. Så det er veldig ofte i økonomi, så er det to variabler inne i bildet. En x og en y, en pris og en antall som oppsettes, og da er det et todimensionalt problem. Så la oss se på det. Side 142, eksempel om aksjer. Eksempel om aksjer, side 142 i kompendiet. La x være kursen ja, på aksjen den samme dagen, og la y, eller en gitt dag da, og la y være antall aksjer som omsettes i et selskap per dag. Og så har vi antatt da, jeg har bare oppgitt her nå, vi har ikke sagt hvor det kommer fra, men dette er altså sannsynlighetsfordelingen. Så vi har, og hvor mange ledd i dobbeltsummen vil det være her? Er du helt sikker? 6 er et forslag. Hvor mange ledd vil det være i dobbeltsummen her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det stemmer. La oss summere dette her og se hva det blir. Hva blir summen her? Hva er en sjettedel for noe? Er det samme som 2/12?
Så hvis du døper med en til 2 tolvtedeler der og 2 tolvtedeler, hva blir summen da? Ja, altså 12 tolvtedeler. 1. For da ser vi at vi har 1 der, 3 der blir 4, 2 tolvtedeler, så blir det 6, 8, 11 og 12. Så blir 12 tolvtedeler som er 1. Og så skal vi ikke repetere alt som vi gjorde i går, nemlig at hvis vi held for eksempel denne, den røde her fast, og finner ut da, hvis aksjekursen er 70 kroner, hvor mange aksjer omsetter vi da? Jo, la oss si at det omsettes 80 000 aksjer da. Da er sannsynligheten for at det skjer, at verdien på aksjen er 70, og samtidig at antall aksjer som omsettes er 80 000, det er en tolvtedel. Så dette her var det vi gjorde i går, så det overlater til dere å se på. Og da kan vi igjen spørre det samme spørsmålet som i fjor, eller som i går, og som er et tilsvarende spørsmål. Og det er mange av de spørsmålene her, jeg tror det er 4-5 spørsmål. Men la oss bare ta ett for repetisjonen sin del. Og da spør spørsmålet, en aksjemegler ønsker svaret på spørsmålet. Hva er sannsynligheten for at verdien av aksjen er 70 kroner? Han vil finne ut det han. Uansett hvor stor eller liten omsetningen er. Altså uansett hvor stor eller liten omsetningen er. Og hva er det vi skal summere over da? Da må vi summere ut eller summere bort omsetningen. Fordi at aksjemegleren spør hva stor sannsynlighet er for aksjene 70 kroner, uansett hvor stor eller liten omsetningen er. Og for å finne svaret på det spørsmålet, så er det han vil finne P av 70, P av x lik 70 han. Altså sannsynligheten for at x, og x er verdien på aksja, er 70 kroner. Det er det han vil finne, helt uavhengig av hva y-en er. Og da, uavhengig av y, da må vi summere ut y da. Og her var det x og y, så x-en er først, og så y-en der. Og da skrev vi i går at dette her betyr uansett om uansett hva omsetningen er. Og så setter vi det inn her og får P av 70 og 80 000 pluss P av 70 og 120 000. Og så bruker vi bare tabellen og skriver det her, tabell. Så tallene finner vi fra tabellen, og det kan være erfaringsbasert, eller det kan være noe de har funnet ut. Det skal ikke vi gå inn på nå, men da blir det her en tolvtedel når vi ser på tabellen, pluss 3 tolvtedeler, og det setter vi inn og får 1 tredjedel. Og hvis vi skal finne det samme for spørsmålet, hva er sannsynligheten for at verdien på aksjen er 130 kroner? Da får vi andre tall her. Ja, vi får det bare, det der blir 3 tolvtedeler, og det der blir 1 tolvtedel, det blir faktisk det samme, men det er tilfeldighet da. Så når vi har gått gjennom alt dette her, og spurt, og er det noen som husker hva det her kalles? Hva kalles den sannsynlighetsfordelingen her? Marginal, ja, stemmer. Marginal sannsynlighetsfordeling. Og hva kaller den
kalles den todimensionale simultan sannsynlighetsfordeling. Så den todimensionale kalles simultan, mens den endimensionale kalles marginal sannsynlighetsfordeling. Og når vi har gått gjennom og svart på alle de spørsmålene her, og det er totalt da, så er det hvor mange spørsmål? Jo, det er 6 spørsmål. Gått gjennom dem. Så det er 5 faktisk der nå. Da får vi at P av 70, sannsynligheten for at verdien på aksjen er 70 kroner er dette. Sannsynligheten for at verdien på aksjen er 100 kroner er dette. Og at verdien er 130 er dette. Men vi har bare 3 muligheter her. Enten så er verdien 70, 100 eller 30. Det er begrensninger som vi har satt på oppgaven. Og hva må summen av disse her 3 bli da? Ja, og det ser vi at det blir. Så sett gjerne, om dere vil, en ring rundt så her. Og sett er lik 1. Det er en sånn test vi kan ha da, på sånne todimensionale tabeller. Og hvis du summer det på den ene siden, så skal du få 1. Og hvis du summer på den andre siden, så skal du også få 1. Og hvis du summer her, da, hva får vi her? Fordi at vi hadde en begrensning på oppgaven. Vi kan gjerne sette en runding her, lik 1. For la oss gå og se på oppgaven en gang til. Det er da at oppgaven har den begrensningen, eller situasjonen vi ser på har den begrensningen, at det er bare 2 mulige antall aksjer å omsette. Det kan være helt sånne økonomiske runder for at det er akkurat sånn, da vi bare forholder oss til det som statistikere. Det er bare 2 mulige antall aksjer som kan omsettes. Enten så er det 80 000 som omsettes en gitt dag, eller så er det 120 000. Så det er en begrensning på situasjonen som vi har. Og verdien til aksjen, den har bare 3 muligheter. Enten så er verdien 70 kroner, 100 kroner, eller 120, 130. Det er bare de 3 mulighetene. Det på en måte spenner hele utfallsrommet vårt. Slik at summen av dette her må summeres opp til 1. Og gitt, la oss si nå at vi har den tabellen og kjenner den, og nå kan vi begynne å snakke om, og for å finne ut nå, om det er nok en sammenheng mellom X og Y. Er det en sammenheng mellom pris og omsetning? Det er det vi ønsker å få svar på fra et økonomisk synspunkt. Er prisen og omsetningen avhengig av hverandre? Ja eller nei? Og det kan vi regne på for å si noe eksplisitt på det her. Og i den sammenheng så skal vi regne forventninger både til de endimensionale og de todimensionale. Og så gjør vi en sammenligning til slutt og konkluderer. Så la oss starte med det. Ønsker å finne ut. Nå er jeg på side 145. Side 145 i kompendiet. Ønsker å finne ut. Er X og Y uavhengige eller ikke? Er X og Y uavhengige? Spørsmålstegn. Det er det vi ønsker å finne ut. Og måten vi gjør det på er at først så regner vi ut E av X er lik pam pam pam. Så regner vi ut E av Y er lik pam pam pam.
Og til slutt, romertall 3, så regner vi ut forventningen av produktet. Det strategien akkurat I dette tilfellet. Ok, la oss si at vi har disse, alle disse tre størrelsene der. Hva gjør vi så? Ja, det riktig. Da tar vi disse to her og ganger dem sammen. Og hvis de blir lik... Så hvis, hvis de det, så da de uavhengig. Det rett, for det var det læresetningen vi lærte om I, tidligere I timen, sa. Ok, men da har vi strategien. Vi regner ut disse tre her, og hvis produktet av disse to her faktisk den samme verdien som denne, ja, da de uavhengig. Det strategien vår. Så la oss starte. Hvor, nå har jeg lyst til å ha faktisk tabellen oppe, for den tror jeg blir viktig. Nå skal jeg summere over x, og hvor mange x'er har jeg? Jeg har 3, så dette blir en summe 3 led. Altså, det blir summe I er lik 1 til 3 av xi p av xi. Right? Og det blir. Den første skal vi se, jeg tror jeg trenger litt mer plass I. Den første hva den første x sier til? 70 ganger en tolvtedel. Nei, det ikke. En tredjedel, ja. Bra. Pluss 100 kroner. Og det også en tredjedel det pluss siste leddet 130 ganger en tredjedel. Og nå kommer kalkulatoren inn I bildet, og da får vi 100 kroner. Ok, E av Y. Hva betyr dette her? Reid på godt norsk, hvis du kan tolke det. Japp. Jeg kommer til å si høyt det hun sa nå. Forventninga på aksjekursen 100 kroner. Det forventninga. Forventninga av Y, det blir. Summe. Hvor mange summer blir det her? Her blir det bare 2, så det blir jo litt enklere da. Det jo bra. Y ganger P av Y, I, lik. Og hva det første? 80 000. Og hva sannsynligheten der? Og neste? Og hva sannsynligheten der? Og så setter vi inn det I kalkis og får faktisk 100 000. Ja, det en strek jeg burde hatt her. Men nå bør dere reagere på dette her. I forhold til det vi har sagt før. Vi har jo sagt at den situasjonen vi ser på, så det bare to alternativ hva omsetning av antall aksjer angår. Enten så det 80 000 aksjer vi omsatt en dag, eller så det 120 000 aksjer vi omsatt en dag. Det en av dem to, og ingenting annet. Enten den ene eller den andre. Men likevel, så har vi en forventning som 100 000, som ikke noen av disse verdiene. Går det an? Ja, det går an det. For det går an å ha en forventning som faktisk
ikke er en av de, hva skal jeg si, lovlige verdiene. For de kun de lovlige verdiene vi har i det konkrete situasjonen vi ser på her, enten 80.000 aksjer eller 120. Ingenting annet. Men likevel så har vi en forventning som ikke er noen av disse to tallene der, men nemlig det midt imellom. Så en forventning kan faktisk være en verdi som ikke er en lovlig verdi engang, om vi kan si det sånn. Så litt sånn upresist sagt, en forventning kan være hva som helst, både lovlige og ulovlige verdier. Og som jeg sa til noen av dere da, forventninger kan bli litt sånn rare tall. Hvis for eksempel vi jobber i en bilforretningsbransjen, så selger vi, la oss si da, 2,6 biler per uke. Men det er jo ingen som selger, alle selger jo hele biler selvfølgelig. Men vi skjønner hva det betyr med 2,6 biler som blir solgt i en bilforretning per uke. For i det lange løp, og når du har regnet ut forventning, eller forventet å selge 2,6 biler, så betyr det at når vi regner forventninger basert på en erfaringsbasert sannsynlighetsfordeling, for eksempel, så går det an å få en verdi på forventninger som er noe annet enn enn de faktisk lovlige verdiene. Ja, og det som er spørsmålet her, har det her noe sammenheng med gjennomsnittet over tid? Og det er på mange måter det samme. Altså et gjennomsnitt, du selger gjennomsnitt 2,6 biler, og det er jo ingen som selger 0,6 biler og sånne ting, men vi skjønner hva det betyr. Og det betyr gjennomsnitt over tid, sånn som du sier, i det lange løp. Altså noen uker så selger vi kanskje en kanonuke, så plutselig vi selger 10 biler. Og så selger vi bare én bil neste uke, da blir snittet 11,5, som blir altså 5,5. Det skjønner vi hva det betyr. Så den ene uka selger vi 5 biler, nei, 10 biler, og den andre uke bare 1, og snittet blir 5,5. Vi skjønner hva det betyr. Da tar vi en pause.